En god leder er ikke noe man er. Det er noe jeg må utvikle seg for å være. Og det kan du gjøre uten å vende opp og ned på hverdagen. En MBA på deltid fra NHO Executive gir deg verktøy som du kan bruke i jobben din med en gang. I tillegg utvider du nettverket ditt. Som du kan ha nytte av i dag og i fremtiden.